Nå skal jeg vise deg en kjekk liten app som heter Wifi Analyzer. Jeg har tittet litt rundt både for Android og for iPhone. På iPhone så fant jeg ikke noe tilsvarende gratis app, men hos Android så fant jeg en kjekk liten sak som heter Wifi Analyzer. Den analyserer hvilket trådløse nett du har i nettet, det trådløse nettet eller miljøet rundt deg. I Norge så bruker vi gjerne kanal 1, 6 og 11 til trådløse nett. Og det kan være veldig lurt å gjøre en sjekk hjemme i forhold til hvis du bor i nærheten av mange andre naboer, typen blokk, så kan det være veldig mange andre som bruker trådløse nett, og du bør sjekke hvilke kanaler de sender på. For hvis du sender ditt trådløse nett på den samme frekvensen, på kanal 11 for eksempel, så får du inferens, og du får dårligere signaler. Og denne lille appen, den da med på å vise deg hvor det god tilgjengelighet på trådløse signal. Og dette forandrer seg i forhold til dekning, hvis kroppen min kommer mellom senderen, eller denne grafen kan gå nedover i forhold til, eller hvis det mange andre som bruker et accesspunkt, og så videre. Noen accesspunkt nå til dags, de har en autofunksjon, der de, altså med access point, så mener jeg trådløse sendere som sender ut trådløst signal i huset ditt, de velger automatisk en sånn kanal der det ikke finnes trafikk fra før. Mens andre må du faktisk finne ut hva som den beste frekvensen å bruke, og da denne her ordentlig å bruke. Den kan også brukes hvis du typ kommer på et hotellrom, og så ser du etter hva det som sterke signaler i nærheten som kanskje åpne, så kan du bruke den til å finne hvilket trådløse nett som i nærheten, og du kan også finne SSID, det vil altså SSID, det navnet på nettverket. Her ser du en liten graf hos meg som viser som går opp og ned i forhold til hvor mye dekningsgrad jeg i. Jeg i et ganske tett murstudio, så her det relativt dårlige trådløse signaler for øyeblikket. Men du ser at frekvensen går litt opp og ned, og du ser også at det ligger to nett som ligger oppe på oss her faktisk oppe på hverandre. Det finnes en del annen funksjonalitet i dette programmet også. Hvis jeg blar meg fremover, så det en sånn metermål der jeg faktisk kan gå rundt i huset med en sånn slags indikator på godt signal jeg har. Det funker sånn sett også den her veldig godt til. Å gå rundt i huset, så vil du se at signalene forandrer seg. For eksempel så kan du finne på ut hvordan du trenger at et sted i huset så det rett og slett så dårlig signal at man må sette opp en repeater eller et nytt access point for å få bedre signal i huset. For å analysere de problemene kan du bruke dette verktøyet. Vi har også en her som viser hvilke nett som hvilke sendere som oppe og går i nærheten. De forteller hvilken kanal det på for øyeblikket, og denne måleverktøyet her borte forteller hvor godt signalet Jo lengre grønn strek, jo bedre signal det. Som du ser så forandrer den seg alltid hele tiden. Nå ikke jeg noen ekspert på radiosignaler, men det faktisk det er. Og så det også en foreslått på hvilke kanaler du bør velge hvis du skal sette det opp. Og du kan få også en analyse som hele tiden går bortover her av de netta du faktisk har. Og oppe på toppen så kan jeg lese nå at jeg har et nett som heter Hi og Fiester, og jeg har et nett som heter Eduroam, som tilgjengelig, der Eduroam den røde streken, og Hi og Fiester den blå. Og sånn vil du få opp alle SSID-er med egne streker, når det veldig mye nettverk i nærheten, og du vil se, jo høyere opp her, jo bedre signalet. Liten, enkel applikasjon for å finne trådløs nett, Wifi Analyzer. Du finner den gratis på Android Market.